Ja, som sagt, litt dersom dere husker tilbake forrige time på mandag, så gjorde vi oss ferdig med kapittel 2, der vi så på det her eksempelet med den her fabrikken og utvidet det til 3 perioder. Og vi så at det ble veldig, veldig mye å holde styr på, og ble fort mange utregninger for å komme fram til et tilfredsstillende resultat. Så det er det vi skal gjøre litt på litt videre nå, men vi trenger litt noe grunnleggende matematikk på plass først, før vi går over til det. Vi så også litt på andre kilder til usikkerhet, annet enn pris. Vi så litt på investeringskostnader og forskjellige sannsynligheter for pris osv. Og så vi til slutt dette er størrelse mot fleksibilitetsproblemet. Men som sagt, det var på mandag. I dag så begynner vi på del 2 i boka. Det består av kapittel 3 og 4, og som er da en matematisk bakgrunn, de sier da, for å klare å henge med i resten av boka. Som vi nevnte her innledningsvis, det kan virke veldig overveldende hvis man begynner å bla i boka og ikke har vært borti så mye av den type ting før, så kan det se veldig skummelt ut, men forhåpentligvis etter de ukene her så er dere enige med meg at det nødvendigvis ikke er så vanskelig som det ser ut til i boka. I alle fall når vi hopper rett til et resultat og glemmer litt bevisføring og så videre. Men som sagt, i dag så er det stokastiske prosesser vi skal hovedsakelig bruke tida på. Vi skal introdusere noen et sett med litt forskjellige stokastiske prosesser som vi kommer nærmere til litt senere. Som vi trenger da som rett og slett byggeblokker for det vi skal ha litt senere. Og til slutt så skal vi se på noe som heter Itos lemma, som er et resultat når det kommer til denne type stokastisk analyse da, som er det vi skal gjøre hovedsakelig i dag. Og ja, vi får se om det blir noe på mandag, men jeg tror kanskje vi blir ferdig med det viktigste i dag. Som sagt, de to kapitlene, kapittel 3 og 4, det skal gi oss en matematisk bakgrunn og litt en verktøykasse da, for å klare å jobbe videre med det vi skal se på, som er i boka her så er det hovedsakelig investering under usikkerhet, men det er fullt mulig å overføre det til andre beslutninger som ikke er investeringsbasert også. Det er ikke noe problem. Som sagt, vi starter med litt stokastisk analyse. Dere har jo sikkert vært en del borti vanlig analyse, lært å integrere og differensiere vanlige funksjoner av en og to variable. Vi skal se litt på hva skjer når de her funksjonene, eller de her variablene, er stokastiske, altså de er tilfeldige. De vil jo da være en kilde til usikkerhet som vi skal ha med i det kurset her. Vi trenger jo, det er jo det det handler om hele kurset, usikkerhet. Så da må vi få inn noe stokastisk. Og videre så skal vi se på dynamisk programmering for å optimalisere, og det som kalles contingent claim analysis. Jeg vet ikke. Prøv å komme på noe norsk ord for det, men jeg tror vi bare dropper det og tar det på engelsk.
Det lar seg ikke oversette veldig godt. Så de to siste bitene skal vi hovedsakelig se på mandag, når vi da starter på forhåpentligvis på kapittel 4. Som sagt, i dag så blir det da stokastiske prosesser og stokastisk analyse. Det blir sikkert som å være tilbake i statistikkforelesning nesten. Men dere får ta det som det er, en verktøykasse for å faktisk klare å løse de her problemene vi skal se på senere i kurset. Så dere vet jo veldig godt hva en tilfeldig variabel er. Og en stokastisk prosess eller en tilfeldig prosess, det er en samling rett og slett av tilfeldige variabler som representerer utviklingen til et eller annet system. Det kan være pris, det kan være et eller annet over tid da. Så vi har der vi har en stokastisk variabel, så har vi jo for eksempel x er normalfordelt med en forventning og en varians. Nå har vi da en samling da, ofte så ser vi på over tid, utviklingen over tid av de her tilfeldige variablene. Så det er jo ikke noe empirisk kurs det her, så det skal her er det jo bare det vi skal ha i som et rammeverk. Vi skal ikke drive med noe estimering og så videre. Det er det empiriske. Det skal vi ikke bry oss med her. Så litt eksempler på type stokastiske prosesser. Det kan være alt mulig. Det er bare fantasien som setter grenser hva du kan modellere med en stokastisk prosess egentlig. Her har vi daglig gjennomsnittstemperatur på Molde lufthavn i 2005, fra januar til hele 2005. Og så har vi close-verdi på S&P 500 i 2014. Så man ser jo, det er jo helt to forskjellige typer prosesser det er snakk om. Og det er jo litt av, vi skal se litt på forskjellige prosesser for å klare å beskrive forskjellige typer fenomen som vi trenger å beskrive i de her problemene vi skal løse senere. Ja, den her, som vi, de fleste vet jo at temperaturen i juni, den gir nok ikke veldig mye informasjon i hva temperaturen er i januar til neste år, men temperaturen i januar i år, den gir jo en god indikasjon på hva temperaturen kanskje kan være i januar til neste år også. Og det representerer da en type sånn her stokastisk prosess, mens den her er jo en litt helt annen type, der du ser at du har ofte en stigende trend, ikke sant, for at du får en avkastning på investeringer for den risikoen man påtar seg. Yes, det var bare noen korte eksempler på ting vi kan anta er stokastiske prosesser i virkeligheten. Nå legger vi virkeligheten litt bak oss igjen, og så tar vi det teoretiske biten først. Så en enkel, diskret stokastisk prosess, altså en som har, det kan være daglig, det kan være hver time, men i alle fall, den har kun endring eller verdier på diskrete punkt, altså 1, 2, 3 og så videre. Det er ikke noe kontinuitet her. Så
Det her det vi kaller en random walk, eller tilfeldig gange. Vi har den her x-en da, som er den stokastiske prosessen. Den lik verdien. Ja, vi vil si at det er daglig da, så den verdien i går pluss en eller annen epsilon, som kan være 1 eller minus 1, med helt lik sannsynlighet. Du kan tenke på da, at du har startet med 0, da, kan du si, og så kaster du deg en mynt, og får du kron, så legger du til 1, og får du mynt, så trekker du fra 1. Og hvis du gjør det der mange nok ganger, så får du en utvikling da, som du kan beskrive med den her stokastiske prosessen, som er det absolutt enkleste man så å si kan få innen stokastiske prosesser. Så her er noen realiseringer, som det kalles, av en sånn type tilfeldig gange. Vi starter, som ser, alle de her prosessene starter på 0, og så legger du til 1, eller trekker fra 1, med sannsynlighet 0,5 hele veien. Så de går litt opp og ned, men de skal jo ligge rundt 0 da. Det er jo det som er forventningen hele veien. Men nå ser vi at de ligger litt over da. Det kan jo være tilfeldig, eller så kan det være den tilfeldige tallgeneratoren som ikke er helt bra også. Men i alle fall, vi vet jo at for en sånn her prosess, så vil jo hele tiden forventninger en eller annen gang i fremtiden, den vil være 0, dersom vi står i før vi starter, og startverdien er 0. Så litt sånn teknisk om sannsynlighet og så videre. Den her følger binominalfordeling. Trenger ikke å tenke så mye mer på det, enn at du kan tenke på at dersom du har tatt t antall steg, og da har du jo en eller annen n steg som har gått ned, og en eller annen t minus n steg som har gått opp. Det er jo helt generelt. N kan jo da være alt fra ingen steg ned til at alle stegene er ned. Og det vil da følge den fordelingen her, som dere sikkert kjenner igjen fra statistikk. Bry oss noe mye mer om det, enn at vi skal si at forventning, eller sannsynligheten da, at du har en verdi som er t minus 2n, altså du har, det vil da si at du har t minus n hopp opp, og n hopp ned. Den er 8 ved den her da. Men som sagt, det her er en prosess som ikke, ja, det finnes vel ting du kan modellere med det, men det er ikke veldig interessant. Det er mer som bare en kjapp introduksjon til det, for å se hva en stokastisk prosess faktisk er, og hvordan man kan jobbe litt med det. Som sagt, vi har lik sannsynlighet for å hoppe opp og ned hele veien. Så forventningen må jo være 0. Det er jo bare sånn det er. Men hvis vi har en rimelig lik modell, bare at vi sier at sannsynligheten ikke er 0,5, altså det er en eller annen sannsynlighet for å gå opp, og en ulik sannsynlighet for å gå ned. Da har du det som kalles en tilfeldig gange med drift. Altså det er P større enn 0,5, så vil det jo være større sjanse at du går oppover. Og motsatt hvis den er mindre enn 0,5. Så noen eksempler på en sånn, 100 steg med 3 realiseringer av denne prosessen for P
lik 0,7. Så det er 70% sjanse at du ved en ny realisasjon går opp, og 30% at du går ned. Så, og en ting vi kommer til å være litt borti, og som gjør at det her gjør hele jobben vår en god del enklere, er det som kalles en Markov-egenskap. Og prosesser som da oppfyller den her kalles Markov-prosesser. Så den Markov-egenskapen, det sier at fordelingen til den her XT pluss 1, den er kun avhengig av hvor du står i XT, og ikke avhengig av hva som har skjedd opp til den tida. For eksempel, du kan ta den her tilfeldig gange, eller random walk, da, prosessen, og se litt at det her er rimelig greit for den. Så vi kan gå opp, opp, ned, opp, ned, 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 og så videre. Det er ikke så farlig. Men når vi står her og sier at dette er i tid T, så er det kun hvor vi står her, er dere enige, som har noe å si hvor vi kan ende opp til neste periode. Vi kan enten gå opp her til 0 igjen, eller vi kan gå ned her til minus 2. Det har ikke hatt noe å si om vi har gått en eller annen. Ja, det ble litt flere steg der, men det har ikke noe å si om hvordan vi har kommet oss dit. Det handler kun om hvor vi står her i dag. Og dette blir en viktig egenskap når vi skal gjøre ting senere, som gjør at det blir veldig mye enklere for oss å arbeide med dette. Hvis man skal begynne å ta med at det avhenger helt hvordan du kommer dit, så blir det rimelig komplisert. Så, som sagt, den Markov-egenskapen, kun hvor du står hen i dag, ikke det som har ledet opp til i dag, som avhenger av hva som skjer i morgen. Så det er det som kalles en minneløs egenskap, da, ikke sant? Du husker ingenting om det som har skjedd, du vet kun hvor du står enn i dag, og det er det som er viktig, hva som skjer fremover. Ikke hva som har fått deg i den situasjonen. Som sagt, denne diskrete tilfeldig gangeprosessen, det er jo helt tydelig at denne har oppfyller denne egenskapen. Så det var det som kalles diskrete stokastiske prosesser. Og vi skal ikke bruke noe mer tid på det. Vi har jo alltid tidligere i kurset her sett på ting som er diskret, type prisen kan gå opp eller ned ved et spesielt tidspunkt og så videre. Men vi skal nå gå over og se på det som er kontinuerlig tid, og det som vi da kommer til å bruke resten av kurset på. Det meste kan antas å være i kontinuerlig tid. Du kan alltid ta den temperaturen, for eksempel, det var en middeltemperatur her, men si lufttemperaturen ut her. Selv om du kun kan gå ut og, hvis jeg hender termometeret, så kan du kun gå ut og se hva temperaturen er ved diskrete tidspunkt. Du kan ikke, hvis du ikke står der hele dagen og følger med kontinuerlig,
Men selve prosessen som den temperaturen følger, jo fortsatt kontinuerlig, selv om du bare kan måle det eller se det ved diskret tidspunkt. Så det ikke, det rimelig ønskelig da, og kan modellere ting i kontinuerlig tid, og da få et rammeverk som rimelig kraftig, rett og slett, til å løse sånne her problemer med. Nå får vi ikke se noen av den type problemer i dag, men vi skal se litt på hvordan vi på de her forskjellige stokastiske prosessene, og hva vi kan bruke dem til, og så videre. Vi starter med den her Wiener-prosessen, eller en brownsk bevegelse, som er en kontinuerlig stokastisk prosess. Den har en del viktige egenskaper som vi vet å benytte oss av, og som vi skal bruke, selvfølgelig. For det første, det er en Markov-prosess, altså den oppfyller denne Markov-egenskapen. Altså at kun i dag har noe å si på hva som skjer fremover i tid, eller i neste tidsperiode, ikke historien om hvordan du kom dit. Den har uavhengige inkrementer, så det vil si at hvis vi har to intervall da, som ikke overlapper hverandre, de kan jo ligge hvor som helst, så det er de inkrementene vi får, vi skal se litt på det litt senere, de er helt uavhengige av hverandre. Og endringen over et endelig intervall er normalfordelt. Så hvis du tar, hvis du har noe som du antar at det følger en sånn her type Wiener-prosess, og du har noen parametre for den, så vet du hva fordelingen til fremtidige verdier vil være på basert av den normalfordelingen. Vi skal se litt på det senere. Og den her er mer enn en, vi kan se på det som en kontinuerlig versjon av den her tilfeldige gange, der vi går opp og ned mer eller mindre kontinuerlig. Selvfølgelig, vi kan ikke, det er vanskelig å sample helt kontinuerlig, så en viss oppløsning må man jo ha, men det vil jo være i det empiriske tilfellet, ikke sant? Når vi antar at en prosess følger den her Wiener-prosessen, så antar vi at den er kontinuerlig, og vi baserer de resultatene vi kan få ut fra det. Så det virker jo ganske restriktivt egentlig å sette dem her. Vi har det kun verdien i dag da, som sier noe om hva som skjer i neste tidsperiode, ikke hvordan du kom dit. Du hadde uavhengige inkrementer, altså hva som skjer hvert intervall. Så det er helt uavhengig av hverandre. Og alle inkrementer var normalfordelt. Så ta det som det står i boka. Hvis vi har, la oss anta at det er prisen på en aksje vi modellerer da, med den her Wiener-prosessen. Så når man sier at det er kun verdien i dag som har noe å si for fremtiden, så blir det en slags sånn markedseffisiens-argument. Det som har skjedd tidligere, det er kun det som du vet i dag, informasjonen i dag, som har noe å si for utviklingen i neste periode. Og all informasjon opp til i dag
inkludert i prisen. At inkrementene uavhengig også rimelig realistisk og ja, greit å anta. Men at de prisendringene er normal, det er litt på trynet. Det fungerer bare ikke hvis man tenker seg. Vi sier at vi har null her, og vi har normalfordelte inkrementer, så kan det jo være noe. Ikke sant? Vi legger ikke noe restriksjon på at prisen må være positiv. Så den kan like godt gå under null. Så det er ikke en veldig realistisk eller fornuftig antagelse. Og så det er mer fornuftig å anta at endringene i prisen, altså absolutte endringer, er lognormalt fordelt. Vi skal ikke bruke så mye tid på hvorfor det er sånn, men det kan vises med at dersom relative endringer, altså avkastninger, er normalfordelt, så vil de her absolutte prisendringene være lognormalt. Så vi kan modellere logaritmen av prisendringene som en sånn her wienerprosess. Nå blir det her veldig sånn, det er sikkert litt vanskelig å forstå, men vi skal ta det litt steg for steg litt senere om hvordan det her faktisk fungerer. Så ofte så er det sett vi bruker for å når vi skal ha en wienerprosess. Selvfølgelig den utvikler seg over en eller annen variabel, som regel er det tid vi ser på. Så det er jo en funksjon av tida. Og vi ser på det som er delta sett, som vil være en eller annen inkrement over tid, altså hva som har skjedd på en liten periode, for eksempel. Og som vi sa, alle de her inkrementene er normalfordelt. Og vi sier at de er normalfordelt. Kanskje skal delta t på den måten der den her epsilon er normalfordelt, helt standard normalfordelt. Så vi ser at den her setten vil være normalfordelt med forventning 0 og varians, som vil være den kvadrerte av det der, altså lengden av det tidsintervallet vi ser på. Så hva vil det si? Vi kan ta og tegne litt. Jeg vet ikke om det blir helt riktig, men hvis vi sier at vi har en noe sånt, så vil forventninger til hva som skjer i fremtiden, det vil jo fortsatt tro at det vil være akkurat samme sted, mens denne variansen vil jo bare
øke. Nå ikke den helt akkurat hvordan det blir i den her. Det vel noen figurer i boka akkurat på det. Det ikke så viktig. Det eneste som er viktig at man vet at når man ser frem i tid, så øker variansen, mens forventningen på den her er alltid null. Som sagt, vi sa at alle inkrementer, så lenge de er for forskjellige perioder, er uavhengig. Altså den her kovariansen mellom dem er null. Ja. Den her, ja. Det vil si at du har gått en eller annen prosess, har kjørt frem i tid, til du står i dag, da, for eksempel. Og dersom det du er interessert i, da, du antar at det følger en sånn her Wiener-prosess, så gir den deg noe å si om hvordan forventninger vil se ut frem i tid. Eneste du vet at dess lenger du frem i horisonten du ser, dess mer usikker blir du på utfallet. Så hvis du antar at, nå sa vi jo akkurat at en pris nødvendigvis ikke følger en sånn prosess, det blir litt dumt. Men vi antar det likevel da, at det gjør det i det tilfellet her. La oss, en eller annen, vi kan ta prisen på olje da. Du vet hva prisen er i dag. Selvfølgelig, den må spesifisere, den følger ikke en sånn prosess, men vi antar det nå. Det er liksom det vi antar. Vi vet hva prisen er i dag. Vi vet selvfølgelig ikke hva prisen er i morgen. Og eneste vi vet er at den følger en sånn her prosess. Så det eneste vi kan si er at vi forventer at prisen skal være det samme som i dag. Hele veien fremover. Vi vet ikke noe mer enn det. Men vi vet også at de her antakelsene våre, at prisen er det samme, de er mer og mer usikre dess lenger frem i tid vi kommer. Så hvis vi antar at prisen er det samme i morgen, så er det ikke så mye usikkerhet. Det er jo selvfølgelig, nå har det vært veldig stor bevegelse i oljeprisen det siste halve året. Men tenk det ikke. Du har en liten... Det er ikke så stor sjanse at den går opp 25% i morgen. Men hvis du ser en måned frem i tid, da, så er jo usikkerheten rundt det veldig mye større. Så det er det vil i bunn og grunn si. Men som sagt, må presisere, det er ikke hvis man lager en modell der man skal vurdere om man skal investere i en oljeplattform og sette det der som antakelse for oljeprisen etter når man skal bygge denne installasjonen, så da har man gjort en dårlig jobb, rett og slett. Det er ikke noe å si noe annet om det. For det er rett og slett ikke realistisk. Men vi skal se litt på forskjellige prosesser videre, også som gir oss muligheten til å modellere forskjellige ting, og som gjør at vi kan klare å komme opp med fornuftige beslutningsregler da, for denne her type problem. Når vi begynner på det, det blir jo noen uker enda til vi er i gang med det, tenker jeg. Så hvis vi ser på endringen i denne setten over et tidsintervall T, altså det er et tilfeldig tidsintervall. Og vi deler opp det tidsintervallet i n biter. Da. Og hver har en lengde, en lille delta t. Altså verdien om t, da, eller endringen over det intervallet, vil jo være verdien ved s pluss t minus verdien ved s. Det vil ikke si hva vi kaller det, om det er s eller ikke. Og det vil være da summen av n sånne innovasjoner fra en normalfordeling.
Så vi har at oi. Det var det. Ja, jeg vet ikke hva det skal vel stå nå i andre her og så videre. Den her må jeg rette opp til å legge dem ut på fronter. Den er litt går litt fort. Men i alle fall selve endringen over en periode vil være normalfordelt med forventning 0 og varians T, som er lengden på intervallet. Og det er vel noen plott i boka sånn der de regnet det, men som sagt, vi skal ikke, det er ikke noe empirisk kurs, vi skal ikke drive og se på noe mye sånt. Det kan være greit å ha med litt sånne eksempler for illustrasjonsbit, men vi skal ikke på bakgrunn av å gjøre noen sånn empiriske analyser, det skal vi ikke. Som sagt, den øker lineært med lengden på tidsintervallet. Så, ja. Men videre, vi skulle jo snakke om kontinuerlig tid. Og da er det den representasjonen vi får her, som er den som teller når vi har infinitesimal små inkrementer, altså de er så små at du ikke kan måle dem. Det er det som dere har kjennskap til før fra vanlig analyse, ikke sant? De bittesmå elementene som vi for eksempel integrerer over. Så vi sier at et inkrement er representert sånn her, og det her blir jo representasjonen til denne sånn her Wiener-prosess i kontinuerlig tid. Det eneste vi har gjort er å i stedet for å ha de deltaene der vi faktisk ser på et intervall, så gjør vi det her til veldig, veldig små, så det blir faktisk kontinuerlig tid, og det gjør det enklere å jobbe med, absolutt. Og vi kan få noen fine resultater som vi skal se litt senere. Vi rekker vel å ta litt til før vi går ut i pause. Som sagt, det her er det, så å si, det enkleste du kan få i kontinuerlig tid. Hver innovasjon er normalfordelt, og du bare legg til en normalfordeling til den verdien du har i dag, og så går du videre. Det er jo, som sagt, det er bare å, hvis vi starter på null da, og så si at du lar den her kjøre for hvert tidssteg bortover. Selvfølgelig, du kan bare ha så høy oppløsning, så bare trekke fra normalfordeling og legge til for å få en realisasjon da. Men som sagt, den her er rimelig grei å jobbe med. Den er helt basic. Den er kun egentlig en litt sånn, ja, det er jo som sagt, det er en kontinuerlig versjon av den her tilfeldig gangeprosessen vi så på. Og den her er veldig grei, det er en veldig god byggeblokk og et utgangspunkt for å bygge litt mer komplekse prosesser. Vi skal ikke se på veldig komplekse prosesser i det kurset her. Det blir litt mer enn det her, men ikke så veldig mye mer. Og ja, vi skal starte med den her som er det neste steget da, brunsk bevegelse med drift, brownsk bevegelse. Den er sånn, det er en enkel generalisering av den her prosessen. Så jeg tror vi skriver den opp
sånn at vi har den. Og da jo den her, det setten, det jo den her, enkle vinerprosessen. Så det eneste den her gjør, det da at den legger på en drift, altså en økning i verdien hele veien. For den her blir jo bare et tidsinkrement, som vi ganger med en konstant alfa som vi legger på, da. Vi har, som sagt, den driftsparameteren, alfa, som da kan være representert, hvis vi skal modellere en aksje, så kan jo det representere forventet avkastning, ikke sant? Vi har forventet å få en økt avkastning over tid. Mens denne sigma-parameteren er variansen som du legger på denne vinerprosessen. Nei, det var bare generelt. Det var bare et eksempel hva vi kan bruke det til. Vi skal ta noen eksempler, noen korte eksempler i dag, men jeg tenker vi skal ta noen flere på mandag. Men hovedsakelig er det bare hvordan det her ser ut, ikke sant? Vi har, jeg tror vi har noen på neste side her, hvordan en sånn type prosess ser ut. Det er en eller annen drift som går hele tiden oppover, som kjører det oppover. Og så har du en variansebit da, som kommer fra denne prosessen som skaper usikkerhet i fremtidig, for eksempel pris eller, ja, det er mye man kan modellere med det. Ikke nødvendigvis bare pris, men så dette er jo tre realiseringer fra en sånn her enkel, eller av denne type prosess, med samme alfa og samme sigma på begge to. Vi ser jo på grunn av den usikkerheten vi får inn fra denne prosessen, så etter et år da, så er det jo mange forskjellige muligheter hvor vi er. Men de er for akkurat det samme, akkurat samme driftsparameter og akkurat samme varians på dem her. Så da har jeg skremt dere nok i en time, så da tar jeg en pause, en kaffekopp.